Hanegal av Lars Ove Sæther. Det er Liv Steen som leser. Sitat. Og Herren sa til Satan, hvor kommer du fra? Satan svarte Herren, jeg har faret og flakket omkring på jorden. Jobb 1.7. Kapittel 1 Tvermoen, fredag 5. august 2011 Granskogen tronet som en gotisk katedral over Tvermoen, og lot lia hvile i dyp skygge. En gråtrost strøk over bølgeblikktaket på låven, og forsvant støyende inn mellom trærne i tømmerglenna nedenfor. I stille vær, eller når vinden sto fra rett kant, hørte han duren fra fylkesveien. Men å se alle byfolka som føk forbi de fine bilene sine, på vei til Molde eller Sunndalsøra, det kunne han ikke lenger. Samme fikk det nå være. Arne Jakob Tvermoen stoppet ytterst på tunet og viftet bort en innpåsliten klegg. Under ham glitret Skjørsetervatnet i ettermiddagssola.